Overraskende nok så det ingen fotballtrenere som nominert I år. Det var jo ikke en eneste fotballtrener som ikke ble sparket minst to ganger I 2006. Men heldigvis det noen kandidater som har hatt muligheten til litt mer kontinuitet I sitt arbeid. Ja, og en av dem har til og med gifta seg med utøveren sin. Så her snakker vi. Så de nominerte Han så vel treneren som ektemannen til terrengsyklisten Gunn-Rita Dale Flesjå. Sammen de et team som nær sagt uslåelig. Selv sier Gunn-Rita at ektemannen har minst 50% av æren for all suksess. Navnet? Kenneth Flesjå. Denne mannen har også fått tildelt prisen på årets trener to ganger tidligere, 2002 og 2003. This is fulfilling all the dreams. It has been hard work, a lot of difficulties. But today was our day. Finnen har bidratt til mange oppturer for norsk hoppsport de siste årene, og 2006 var intet unntak. I Torino-OL tok Norge gull og tre bronsemedaljer. I tillegg ble det to VM-gull I skiflygning for hopperne til Mika Kojankoski. Hun har blitt kåret til årets trener to ganger tidligere, 2001 og 2004. Nå hun nominert for tredje gang, og det sier sitt om hvilken trenerstorhet vi har med å gjøre her. I desember ledet hun de norske håndballjentene frem til et overbevisende gull I Europamesterskapet I Sverige. Marit Breivik. Han mannen bak skrytepris Andreas Torkelsen. Ved å kombinere noe uvanlige egenskaper som å være både oppfinnsom, innovativ og ydmyk, han løst oppgaven til alles tilfredse. Hittil har det resultert OL-gull, EM-gull, VM-sølv. Åsmund Martinsen. Kandidater. Årets trener. Prisen går I år til to personer, der bare den ene står på den offisielle nominasjonslisten. Og dette da juryen som sier det, skulle du si da, Steine. De to representerer et trenerteam som har løftet I fellesskap I flere år. Sammen utgjør de et team som står for god coaching, sterk ledelse og fremragende prestasjonsutvikling. Årets trenerpar Thorir Hergeirsson og Marit Breivik. Håndballjentenes trenerteam leder laget til et imponerende EM-gull. Islendingen Thorir Hergeirsson og trønderen Marit Breivik et sterkt team og har klart å utvikle et mer enn spennende lag som nå klare for OL I Beijing. At man tørker litt tårer da, for det en jury som aldri slutter å overraske. Jeg vet ikke hvor mange år jeg har fightet for å synliggjøre at det teamarbeid som gjelder. Og Tore, gratulerer med en veldig fortjent pris, det synes jeg du fortjener. Tusen takk. Grattis. Like måte. Jeg har også lyst til å trekke fram en viktig del av teamet, og det I tillegg til trenerteamet så har vi et lederteam som enestående, og så har vi en spillergruppe som fantastisk. Og uten spillere så hadde ikke vi utviklet oss. Så stor applaus til spillere. Jeg får med det samme lyst til å dele litt når Gro her I kveld som kaptein. En bitteliten historie fra 2009, det skal være veldig kjapp. Jeg vræler av og til når jeg coacher, og jeg vræler til Gro at Gro, du har utover selv. Og så kunne jeg like godt ha lagt det for svarte. Men det så Gro og hørt Gro at jeg gjorde. Og så tar Gro rundt meg når vi går ut til pause, så sier Gro, du Marit. Du må gjerne vræle til meg, men det virker fryktelig dårlig. Det var I 2001, så hun coachet meg, og det bra. Takk, Ro. Så vil jeg vil bare få 10 sekunder til å henge meg på Kjetil André, som en inspirasjonskilde, når han deler sin erfaring I boka si. Den neste den beste. Det stoler vi på. Takk.
Og vi klar til å gi det sakte videre.